Hi, welcome back til en ny video. I dag skal vi finne en ny haul. Jeg beklager hvis jeg driver og ser litt ut av vinduet, men vi har kontoret rett overfor der. Eller vi har ikke kontoret, men det er kontoret rett utenfor soveromsvinduet. Og jeg er på soverommet, så jeg er litt sånn lurer på om noen ser meg, men det får være. Og hvis det er litt ekko, så beklager jeg det, men vi har fortsatt ikke fått ting opp på veggene her, så det er litt sånn ekko-lyd i hele leiligheten fortsatt. Men i dag er det tiden med en ny naked haul. Det er jo en stund siden forrige. Og jeg husker helt ærlig ikke hva jeg plukket opp som vanlig, fordi det er en stund siden jeg plukket opp tingene. Så det skulle være klart til denne videoen. Jeg har også en rabattkode til dere, som er KajaMarie20, som faktisk gir 20% rabatt. Rabattkodene pleier å være på 15, men denne gangen her er det på 20%. Så dere passer på å plukke opp litt nytt høst, eller julegaver, eller julebord. Herregud, det er jo rett rundt hjørnet. Men jeg har en veldig stor pose som er på vei til å rakne. Jeg ser forresten at det har kommet veldig mange nye de siste ukene, siden jeg har begynt å flytte, og det er veldig, veldig gøy. Jeg får si hei, velkommen hit. Dere har sikkert fått ned hva jeg snakker om, men jeg snakker om mote, beauty, reise og vlogger og hverdagen og ja, alt det som hører med. Så veldig hyggelig å se så mange nye her. Kommenter gjerne under hva du har lyst til å se mer av fremover. Om du har lyst til å se mer vlogger, hauls, stylingvideoer. Ja, hva dere vil se, det er jeg veldig interessert i å høre. Så nå skal vi starte. Jeg bare tar det som ligger på toppen. Jeg tror faktisk jeg har to vesker her i samme farge. Det er jo litt urutt da. Men fikk litt heng opp. Først ut er denne veska, som jeg synes var så fin. Den er sånn kort i hanken, og så er den sånn krokko-materiale. Så har den logoen der. Se på den fargen da. Den er super, super fin. Og veldig, veldig fin på. Den var skikkelig fin. Se så fin den var. I love it. Den var skikkelig, skikkelig fin. Jeg elsker fargen på den. Jeg vet ikke om jeg sa det, men jeg linker selvfølgelig alle produktene under her, sånn at hvis du har lyst til å plukke opp noe av det, så er det bare å klikke på linken ut. En veske til i akkurat samme farge. Men litt annen modell, heldigvis. Ok, nå skal jeg vise det. Dette er veske nummer to. Den går jo ikke an å bære sånn her, eller det går, men det er litt rart. Men det kommer med to lenker, både en sånn her kjetting-klippe, vent litt, farge. Sånn, både en sånn her kjetting-sak, og en sånn her vanlig i sånn krokko. Jeg tror kanskje jeg liker den vanlige dette. Jeg tror vi tar på den. Der! Den var også veldig, veldig fin. En litt sånn camera bag fasong, føler jeg. Men superfin, og også veldig fin størrelse på. Man får liksom en del opp i den. Og jeg likte den fargen så godt, men det skjønte dere kanskje. Jeg tenkte at jeg tok begge veskene dine i fargen. Skål. Var sykt kule. Altså, se på de. Det er svarte. Det er ikke ofte jeg plukker opp svarte ting, men svarte boots er liksom alltid greit å ha i skapet. Det er svarte med en sånn her lakk her, og ganske spisse på tå, litt høye på ankeren. Veldig behagelig her å gå på. De var veldig, veldig kule. De passer helt perfekt i størrelsen. Det er nok litt smale i modellen, bare sånn som du er. Ups, jeg merker at de er litt smale. Men de er normale i størrelsen. Ok, nå kommer plaggen jeg har plukket opp. Prøv å finne en måte. Men det her er den første, og det er en sånn veldig komfortabel bukse. Sånn loungewear bukse, egentlig. Jeg jobber jo hjemmefra, så det er jo helt supert å ha. Den her er ganske kort. Jeg får det dessverre ikke langt nok bak, for rommet er ikke langt nok til å få liksom vist det litt bedre. Der. Ja. Det er i hvert fall første plagget. Det er denne buksa her. Nå skal jeg skifte til neste. Ok, neste plaggen ut er denne genseren, som jeg ser går fullstendig i ett. Med veggen. Veldig morsomt. Men dette er en veldig basic polo-genser, som jeg har i størrelse medium. Jeg liker ikke at de er på en måte alt for trange. Den er sånn her. Jeg synes fargen var veldig fin, obviously, siden jeg har fargen på veggen nå. Men veldig fin til layering, veldig fin alene, med liksom skjørt, jeans og kjoler og sånne ting. Og så er det et svart silkeskjørt, som jeg har i blått fra før, eller grått eller sånn. Og det var så fint. Igjen, jeg bruker ikke så ofte opp svart, men akkurat det tenkte jeg var superfint i jul. Og til liksom nyttårssesongen og alt det som skjer fremover nå. Det har jeg plukket med 38. Synes det sitter veldig fint i den størrelsen, for da strammer det faktisk ikke for mye over de stedene jeg ikke vil at det skal stramme. Men det sitter allikevel til. Jeg liker det sånne skjørt, det er litt sånn løs allerede. Men det er de to neste plaggene.
Den her var skikkelig fin, men det her er kamuflasje. Ok, neste. Ok, det her er veldig uvant for meg, føler jeg. Men jeg tror ikke jeg kommer til å style det sånn her sammen. Men jeg likte de to tingene her veldig, veldig godt. Det her er en ganske kul oversized skjorte. I en sånn lysgrønn farge. Jeg tror den her er superfin til liksom hvite jeans, og til jeans generelt, og åpen med en topp og en t-skjorte under, som en jakke. Og så er det her mer sånn dressbuksestil. Bukse. Dressbukse. Som er ganske lang, som jeg også tror er superfin med polo-gensere. For eksempel den polen jeg hadde på meg, jeg kan ikke prøve det. Men jeg kommer ikke til å gå med det her sammen, for det var veldig, veldig ikke meg. Men hver for seg, så er det på en annen måte, så er det veldig meg. Jeg har begge delene i størrelse 38. Jeg skal ta på meg polo-genseren igjen. Sånn. Det var nok litt mer meg til denne buksa. Og så har jeg to jakker på vis dere. Denne var fin. Ok. Hvor fin er ikke denne lange kåpa? Dere vet jo at jeg liker lange kåper. Denne er i lyseblå, grå og hvit. Den har snøring her. Og er skikkelig, skikkelig digg. Den var veldig, veldig fin. Det likte jeg så godt. Herregud, den her er også i størrelse 38. Tenk så fin den her til hvite jeans da. Åh, kjempefin. Jeg likte det. Og så er det en jakke til. Den er også lyseblå. Kanskje ikke akkurat et antrekke her at den var superfin. Hadde jeg hatt jeans til nå i stedet for, så hadde det vært kanskje mer riktig. Men den var så fin på, og skikkelig god og tjukke materiale. Og henger veldig, veldig kult på. Den kan jo selvfølgelig sikkert lukkes igjen. Men jeg tror jeg liker kommer til å bruke den åpen. Her er også størrelse 38. Fargen. Den er litt sånn lyseblå melert. Veldig, veldig fin. Men som sagt, ikke til det her kanskje. Det var noen av de tingene jeg plukket fra Nike denne gangen. Så får vi se hva som blir favoritter i klesskapet fremover. Jeg linker som sagt alle plaggene under her om du er interessert i å plukke ut noe. Min favoritt tror jeg nok var denne veska. Den her genseren, og den lange kåpa. Det er nok mine ultimate favoritter. Hvilket av plaggene likte du best, kommenter gjerne under. Og ja, husk at rabattkoden KAIAMARIE20 gir deg 20% rabatt på alt på naked.com. Tusen takk for at du så på. Abonner gjerne på kanalen min på 3 videoer i uken, så håper jeg ser deg i neste video. Ha det!